Bakgrunnen at jeg har jobbet i FN, for FNs høykommissær for flyktninger, og der hadde vi en veldig, veldig klar linje. Det var at flyktningene burde hjelpes så nært hjemlandet som overhovedet mulig, fordi at det ville både legge et press på de som kranglet i hjemlandet, det ville gjøre det billigere å føre dem tilbake, og det ville ikke minst være til fordel for flyktningene, fordi at da ble det kort vei hjem. Da jeg i 2015 fremmet det samme argumentet overfor situasjonen i Syria, så ble jeg beskrevet som inhuman, som en som ville la mennesker drukne i Middelhavet. Som en som plutselig var et ondt menneske, mens jeg altså ikke gjorde annet enn å argumentere for det som hadde vært FNs linje hele tiden etter 2. verdenskrig. Så igjen, hva var det som gjorde at jeg og mange andre med meg kunne bli kritisert for å være umenneskelige, eller onde, i en veldig polarisert situasjon, når det vi altså gjorde ikke var annet enn å fremme et uhyre konvensjonelt argument. Det er mye billigere, enklere, mer effektivt, mer utviklingsorientert, å hjelpe flyktninger i nærområdene, som det ble kalt senere. Det er nesten sånn, er det også en tendens vi har sett i offentlige debatter, kanskje mer og mer de siste, kanskje bare 10 årene, at det kommer sånne nøkkelord, sånne triggerord, som gjerne setter motdebattanter og folk du skal diskutere mot ut av spill, fordi du, liksom, du gir dem en slags en tag, da, en merkelapp på at dette her er, dette er ditt univers, dette er dine sterke holdninger, og da kan vi egentlig avkreditere deg fra samtalen, for du har et moralsk syn som på en måte ikke passer inn i det vi egentlig diskuterer her. Og det, er sånn, det kan du se flere typer sånne ganske, skal vi si, belastede debatter, hvor du fort kan liksom få en merkelapp, og så er du egentlig ute av leken, som også har gjort at det er gjerne den ene siden som diskuterer, når det kan du bare ta under korona og sånt, og man liksom veier sine ord veldig nøye. Vi har sett under innvandring, man må bruke riktige ordene, man må liksom passe på ikke man trår det feil, for da er man liksom ute av diskusjonen med en gang, nesten som en slags lek, da. Ja, nei, jeg er jo enig i det, og jeg, i denne boka, vi har kanskje snakket om det tidligere, og jeg opererer med dette begrepet godhetstyranni, som vi kanskje kan komme tilbake til, ja. Som et bilde, eller som en måte å forstå, eller som en måte å analysere denne banaliseringen egentlig av reelle uenigheter om hvordan ting skal løses på best mulig måte, vi gjør alt om til et moralsk og enkelt moralsk spørsmål. Klimaspørsmålet er jo selvfølgelig, altså, ja. Klimafornekter er jo sånn typisk ord. Sånn at jeg oppdaget at dette var et veldig så klart brennbart tema. Jeg fikk henvendelser fra folk som sa at etter at jeg hadde skrevet en kronikk i Morgenblad om at dette var veldig, veldig bra, jeg tør ikke å si det selv, veldig fint at du gjør det. Folk som sitter sentralt plassert i norsk offentlighet, men som rett og slett selv ikke følte at de kunne gjøre det. Mens jeg da mente at jeg, på grunn av all min historie, min forskningshistorie, som jo overhovedet ikke har vært preget akkurat av nasjonalisme eller entidig opptatthet av den norske nasjonen eller av rasistiske forestillinger, altså hele min forskningshistorie går i en helt annen retning. Så jeg tenkte da at hvis noen skal kunne gjøre dette her, så må det i hvert fall være stå i en posisjon eller ha en historie som gjør at det er vanskelig å henge deg opp på et eller annet slags krok og peke på deg og si at du er the big bad guy. Ja, ja, det gir mening. Både å ha, skal vi si, erfaringen, CV-en, men også uavhengigheten er jo viktig da. Ja, så i hvert fall, det var disse to, og pluss mange andre årsaker, det førte da til at ja, jeg bare bestemte meg ganske raskt at kanskje for raskt. det er nesten som du kan høre angren din inni boken her, fortsatt. Ja, nei, jeg vil ikke si angre, for at jeg synes jeg lærte veldig mye av den, rett og slett. Jeg synes jeg fikk orden på en del ting som jeg tidligere ikke hadde hatt oversikt over. Så nei, jeg angrer overhovedet ikke på at jeg brukte tid på den boka der. Ble det en instant suksess av det her, eller var det sånn at etter hvert som, for dette her, det var jo masse store møter, svære debatter, fullt mediekjør, jeg tror alle koblet seg på, solgte ganske bra starten, men var det da en instant suksess at det bare diskusjonen og alt begynte fra dag 1, eller bygde det seg sakte men sikkert opp til et momentum via liksom alle disse store møtene, debattene og mediedekningen og så videre?
Nei, det kan jeg si at det vet jeg ikke helt, fordi at du kan si at det som var tilfellet, det var at boken ikke bare ble en sånn imiddelbar suksess, for at det ble den egentlig aldri. Men den ble mye diskutert hele veien, og den ble jamt solgt hele veien, og jamt lest hele veien, og jeg vet jo at folk fortsatt leser boken og kjøper boken og er interessert i disse problemstillingene. Mm. Så jeg vet ikke om det var, jeg kan ikke si, eller jeg tenker i hvert fall ikke sånn at det var et øyeblikk eller en spesiell hendelse som førte til at denne boka fikk den oppmerksomheten den fikk. Det var noe som skjedde over tid. Men samtidig var jeg veldig selv opptatt av å bidra til en sånn diskusjon. Altså jeg skrev jo mye selv, og det hadde jo sammenheng med hva som var begrunnelsen for boken. Altså jeg mente at det var viktig at en sånn bok ble skrevet, fordi at jeg lette etter den selv, som sagt, men fant den ikke. For å skape et større rom for diskusjon om kanskje noe av det aller, aller viktigste som skjedde i Norge på det tidspunktet, og som har skjedd i Norge etter 2. verdenskrig. Å skape et større mulighetsrom for samtaler, rett og slett, hvor ulike synspunkter i større grad kunne bli akseptert som legitime standpunkter, selv om man var uenig i de. Og derfor så var jeg da veldig selv ivrig på, eller ivrig, men derfor følte jeg at jeg var nødt til å skrive masse artikler selv om boka underveis, nettopp for å prøve å bidra til det i samsvar med det som var målsetningen bak det å skrive den i det hele tatt. Var det sånn som, jeg tror vi var en av de første episoder vi var inne på det, hvor jeg spurte, var det mange av disse møtene og debattene hvor du gjerne liksom må forbi et sånt begynnelsesstadie og sånn, ja, men hva er det du egentlig mener om muslimer og islam? Er dette en islamkritisk bok? Og så bruker liksom man 45 minutter og en time på å snakke om islamspørsmål, og så kommer man liksom ikke til helheten. Er det sånn, var det mye sånne type ting i forbindelse med boka? Ja, det var det så klart. Altså, men det, og det er en av grunnen til at jeg mente at boka var et poeng å skrive. At du hadde denne merkelapp praksisen. Overfor det å egentlig prøve å forstå dype og sett fra Norges synspunkt, eller ståsett, helt nye endringsprosesser i samfunnet som egentlig ingen forsto, og ingen hadde gått grundig inn i å prøve å forstå. Jeg sier ikke at jeg forstod den, men jeg sier heller ikke at boka endelig avdekket hva som skjedde, men den er i hvert fall et bidrag. Så denne tendensen til å si at dette er mot islam, og boka er overhovedet ikke er mot islam, har ikke noe med det å gjøre. Eller mot innvandrere, har overhovedet ikke noe med det å gjøre. Men fikk du den ofte? Ja. Fra journalister, politikere, hele pakka? Ja, privat og personlig, ikke sant? Ja. Men igjen, så var det en bekreftelse på at, på meg da, at det var viktig at jeg skrev den. Fordi at jeg, selv om det ikke var noe hyggelig, så følte jeg at jeg kunne takle det der. Fordi at jeg hadde en såkalt, eller jeg oppfattet meg selv som en som hadde en ganske ren sti å se tilbake til. Se tilbake på når det gjaldt sånne spørsmål. Jeg hadde jo, jeg tror antagelig jeg var en av de første i Norge som skrev artikler om problemet med å stereotypisere islam og banalisere hva islam er, for å beskrive det som en ting, som om ikke det er fullt av ulike retninger med interne motsetninger, spiller ulike historiske roller i ulike samfunn på ulike tidspunkt. Altså, jeg skrev ganske mye om dette. Så, og jeg hadde, altså det meste samarbeidsforholdet jeg hadde hatt med noen forskere i Norge var jo med en muslim som kom fra Sudan, som vi hadde skrevet masse sammen. For eksempel, jeg hadde jobbet med pakistanere og hatt det veldig hyggelig sammen med dem. Da jeg jobbet på Storsporveien, da jeg jobbet på forlagssentralen, nærmest nabo i mange år var pakistaner. Altså jeg hadde overhovedet ikke noe problem med noe av dette her. Hadde aldri hatt det, aldri uttrykt det, heller. Så derfor så dreide det seg ikke om for eller mot innvandring. Men det dreide seg om å forstå hva skjer i et samfunn når du plutselig får en innvandring fra EØS-land, men særlig da som jeg var opptatt av, fra den ikke-europeiske verden. Fra at du har omtrent 0% folk fra denne delen av verden, til at du plutselig får 8-10% av befolkningen fra denne delen av verden, ja, det er jo hyre interessant. Skal man ikke som historiker eller som forsker kunne kaste seg over det temaet
uten å bli beskyldt for å være islamofob eller mot innvandring. Mm. Når det det viktigste som skjer. Men som da ingen, eller som få snakker om, omfang av, fordi at man egentlig ikke liker å tenke på det, eller man ikke ønsker å forholde seg til fakta, men man fornøyd med å ha inntatt en eller annen slags allment moralsk standpunkt som man klenger seg til, uavhengig av hva som skjer. Men det